Yes, da var vi her. Klare for første dekktrekkingstur noensinne. Slik ser oppsett ut. Så har jeg lagt inn en liten strikk her på midten for å få tatt unna det verste støtet. Jeg litt spent på hvordan det blir, men du sier det nå skal gå greit, så har jeg en sånn seleoppheng her fra fjellpulken. Den følte med pulken når jeg kjøpte den, så det er ikke den gjeveste av dem, men vi får teste om det er mulig det blir oppgradering til noe som har mer padding over skuldrene her etter hvert, altså. Da er det bare å kneppe seg på. Det gikk jo usmust, men nå er vi der. Nå skal vi få på stavene, så setter vi marsj i vårsola. Det er så deilig, 21 grader. Yes, da er vi i gang. Første 150 meter unnagjort. Og initielle tanken her, dette gikk jo greit. Men det er jo ikke noe problem å gå på en trapp heller. Men hvis du skulle gått kontinuerlig oppover trapp i 2 timer, så blir du sliten, tror jeg. Så med det i tankene, så velger jeg ikke å gå alt for kjepphøyt ut. Nå skal vi holde oss på veien en god stund, og så får vi se. Oi, nå har jeg mistet dekka ute her. Kanskje etter hvert at vi beveger oss offroad på en sti eller noe sånt, når det skal visst nok gjøres husen. Ja, nå er jeg helt ute og kjører her, så jeg legger vekk telefonen, og så gir jeg en oppdatering når det har gått en 3/4 tid, tenker jeg. Yes, da er vi 45 minutter inn i økta. Refleksjoner så langt. Totalt unødvendig med klær. Og disse selene må ha mer padding. Jeg prøvde å gå litt uten de 6-3 selene her liksom, men det føles ikke så ille, men det er ikke det 100% heller. Dekka er fortsatt med, og jeg har tatt sjefsavgjørelsen nå at vi snur, men vi skal gå i skaven på vei tilbake. Så det er bye-bye grusvei, og så er det hello skitrasse fra vinteren. Og der går en del opp og ned, så det blir bra. Videre så tenker jeg vel sånn umiddelbart, uten at jeg har kjent på morgendagens stølhet, at på sånne korte 2-timersturer som det her, som er det man får tid til i hverdagen, så skal vi nok slenge på et dekk til, da. Bare for å få skikkelig krutt ut av det. Og så blir det spennende å se da, hvordan det blir i terrenget. Men da tar jeg med meg dekka mine og går litt til, jeg. Så kommer det oppdatering når vi nærmer oss målgang. Den tre dekk, ikke noe stress, bla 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 kommentaren, den trekkes tilbake med umiddelbar virkning. Det er helt annen idrett, det her terrengkjøret her. Vi sitter fast i stein hele tiden. Og du må jo jobbe for hver jævla meter, altså rumpa mi brenner. Nøff sedd. Nå skal jeg stå her og henge på stavene i 10 sekunder til, og så skal jeg fortsette. Og det blir, jeg vet, jeg kjenner den veien her, og den blir ikke noe bedre før vi kommer frem, så. Alle mann alle! 70 mars! Ja da! Det er helvete snart over. Ja. Det har vært ganske ålreit. Begynner å nærme meg mål nå. Noen erfaringer klokere. Så vet jeg litt hvordan det kjennes ut da. Og konklusjonen må jo være den at Stines utfordring til meg om å trekke disse rakkerne her som jeg har kalt en ball og to ball fram til Montebello. Det blir litt slitsomt, og det kommer til å ta en god stund. Men det kommer til å gå helt greit, helt til vi kommer på de siste 2 kilometerne. Da er det jo for de av dere som har fulgt med, god gammeldags sti, altså det er verre enn det her. Det kommer til å bli helt pyton, så. Men den skal jeg ta, og det blir ikke så måned, halvannen, da gjør jeg det. Ganske nøyaktig 2 timer senere, tilbake der vi startet.
Med bagasjen har vi fortsatt to dekk, to stykk sure lår, to stykk sure rumpeballer og en hev med god samvittighet. Så da avslutter jeg dagens lille eventyr med et sitat fra en god venn. Sitt ikke inne når alt håp er ute.